Og er vi klare? Da ser vi matchupet. Det blir Lucario versus Sheik, som var predicta. Og jeg må finne ut hvor jeg kan switche. Vent litt! Ah! Nei, ok, det går fint. Der. Ok. For en eller annen grunn så er Ove i begge kameraene. Jeg vet ikke hvordan jeg fikser det, men ok. Vi ser da. Ja, da er det da Sheik som er kjent for å sita og drepe av, mer enn du har kill confirms. Og så er det Lucario som er sånn, tjener så mye på at folk ikke kan drepe. Så dette kan være ganske skummel. Jeg har Ove på begge kamerene, jeg vet ikke hvordan jeg skal fikse det. Så... Men det finner vi ut av etterpå. Men jeg tror da i hvert fall Ove må kunne ha de kill confirmene, få needles til Bouncing Fish. Og så... Enda stokken til Lucario så fort som mulig. Fordi du vil helst ikke la han leve så lenge. Det var en fin jobb der, for en nice confirm, ok. Det var nesten killen. Tilbake til banen. Det dreper ikke. Det er nå det begynner å bli skummelt. Du ser det, Sixi vil ha counteren, fordi counteren er veldig sterk. Stacker så mye med aura. Ja, prøver igjen. Ove er klar. Oi. Men Ove var ikke klar for den. Commentary på gang. Ja. Ja, bro. Ok, så lønner jeg med på commentary. Wolves commentary, let's go. Ok. Så her ser du counterpicking Lucario, og det funker. Ta første token. Ok, så det er 1-0 til Ove? Nei, det er ikke... Ok, det er game 1. Ja. Så ikke counterpick da? Nei, det var bare... Ok. Første picking. Ok, men dette ser jo veldig dårlig ut på skikt. Må ta stokken med en gang nå. Så ikke så... skummelt. Skal vi se, jeg er ikke ekspert på skikt i. På skikt til setup, men den backeren i Ove. Ja, finne backeren på hypersent. Det er i hvert fall greit da. Finner backer til grab, bouncing fish, ja, bare damage. Fin bread and butter. Tatt igjen ledelsen igjen. Enn så lenge. Ja. Ja. Er litt sånn, på lav prosent, så har du ikke så mye å si egentlig. Ok, let's trap in. Kommer sikkert ut av hjørnet. Får den ned en, offstage, skal vi se. Åh, catcher, lukken min. Ja, prøver seg igjen på en liten counter. Jeg har sett det at Sixi har lyst på den counteren. Åh, han croucher under den backeren, tror jeg. Det var fint. Det var big brain shit. Nå begynner øren å stacke litt igjen. Åh, der ser vi counteren igjen. Ikke helt stokken, men... Ok. Nå begynner counteren å ha seg. Du drepte nesten. Lucario's counter er når du får counteren i spillet som er uavhengig av hvilket moves du treffer. Det er kun basert på øra. Stemmer. Ok. Det er bra backer, får ikke sweet spot da. Jeg croucher igjen under backeren. Og punisher den strategien med down smash. Og igjen ser vi det at Lucario får leve veldig lenge. 60. Ja. Holder på den stokken. Jeg tror for mye kjermen. Fin bouncing fish catcher hoppet. Dead even her, siste stokken. Ja. Skal vi se. 0%. Hva som helst kan skje. Fin back air, grab bouncing fish, nok en gang. 60 svar tilbake med double fair, kommer seg tilbake igjen til neutral. Men, kopplet corner, finner en grab da, og nå ledge trapping. Åh, fin cross-up med back airen der. Ser deg, prøver ikke engang å punisha deg. Ja. Lucario fortsatt litt i hjørnet her. Er det å klippe av late hit ned til Sheik, nok en gang. Neutral airen, aktiv for alltid. Jeg finner parry, få en grab. Parry denne gangen. Nå er det 60 som han gjør den. Nei. Ove kommer seg ut. Fine kompå. En god prosent. Wow, wait. Ok, det er takk Jace. Nei! Det var nesten stokken. Og får ikke opp igjen til ledge. Føles veldig dårlig. Det er 1-0 til Ove. Som vi ser i playercamen, Ove har ascender. Kamera. Går det an å fikse kamera til du og få Sixi her? Eller må man bare endre på selve kamera? For da skal det i så fall vært en overlay her som du kan bytte på. Men jeg skal ikke overta for mye i det, tror jeg. Oi! Wow, ok. Sixi ser at Lucario fikk ikke virke og nå gå litt mer. Ok, wow.
Ja. Kan du se da, hva som... Downtilt, den safe på shield mitt i space også. Kan du ikke grabbe den? Åh, men åh! Carry hele veien gjennom banen. Løper rett inn i F-smashen til opp i. Ja. Klassiker, klassiker. Åh, han er Eldrin, men det ble tech. Det ble tech. Så... Fikk ikke kobra det, men få F-smash på litt. Ja, skal vi se. F-smash. Wow, det er fint. Du kan ikke få noen beta get-up-attack der, hvis... Definitivt, og en raw F-smash. En raw F-smash, ja, ja. Ja, det gjelder å være forsiktig på disse smash-attacksene, og få litt mer off-stage. Ja. Åh, nå skal vi se. Åh, dette er skummelt. Åh, dette er veldig skummelt. Dette er veldig, ser veldig bra på 60 akkurat nå. Ja. Little Mac counterpicker fungerer. Mm-hmm. Skal vi se. Ja. Åh, få ikke punchen. Deceptively safe, så... Skjønner at du ikke er vant med det. Okay. Nå får vi endelig litt mer off-stage. Ingen hopp. Men har fått Cybian og Edward. Ja, men det er ikke noe. Ja, både Edward er født, kanskje, og så Cybian. Jeg tror kanskje Side B... Nei, jeg tror vi dør. Ja, muligens. Litt mer kropp i. Ikke det beste. På nesten neutral air. Oi. Ja, prøv igjen å skille grabbe den downtilten. Det går ikke. Det er safe, hvis han er space eller sånn. Ja, skal vi se. Hoved med sin egen space step til. Ja, nå gjelder det å få litt mer off-state der, men dette ser vanskelig ut. En F-smash til da, og så... Få en armor gjennom en F-tilt, kanskje. Ok, ledge trap. Smash attack. Å, bra. Rising Needle. Ja, fin. Skal vi se nå? KO punch, 60, bare let it through it. Å, fin. Jeg tror hvis Ove får den stoppen nå, så kan det... Ja, men jeg må få den først da. Akkurat det, og Sixi var klar for landingen med F-smashen. Ok, nå er det 1-1. Wow. Vi burde kanskje endre karakteren. Ja, sant det. Du har... Det er sånn L for Mikkel med... Der oppe. Ja, skal vi se, Sixi står litt mer. Ser ingen grunn til å bytte. Ove, Trident True Sheik. Ja. Skal vi se. Føler at kanskje hvis han ikke blir totalt rullet over på de to første stoksene som forrige game, så kan det gjerne se bedre ut. Så ut som han hadde adaptet litt på slutten der. Ja, sier det. Men tog på med det, eller oppsmashet det, smashet det ikke av. Ja, men det var så vidt. Han var på vei under det, så kanskje trenger litt mer å jobbe med timingen, men... Han løper i alle fall ikke hodet ut inn i F-smashen. Bruker Needles til tricky movement der. Ja, men igjen prøver å shield-grabbe. Åh, bra punish på F-smashen om back. Jeg tar ingen sjanser også. Prøver å whip-punch og smash-stacks, men dette er ultimate. De er safe. Ja. Så det er tilt opp i. Drep ikke helt ennå. God damage. Åh, bra bait. Offstage. Ja, bommer akkurat den bare til fission. Så kommer seg tilbake. Åh, han prøvde seg på... Lopper det var en B-reverse KO punch i stedet for en sidebeat enn det. Ja, og nå har han litt mer mistet KO punch også, som er... Sixi bare venter. Veldig greit hoved. Oh, wow! Jeg tror han trodde han sto andre veien og skulle prøve punch med den tilt, men... Definitivt. Han var lent feil da. Ja, det er ikke nesten neutral get up med Nair, men litt feil timing. Skal vi se. Nok en F-smash. Oh, kan bouncing fisher ut, men på punchen med dash da. Sixi brukte den av den her! Åh, den traf plattformen! Wow, ok. Står jeg for jabben. Let's jump in. Fin rull, men... Vil ha alt på. Åh, bra bin. Åh, bra landing needle for Dekaland. Offstage nå. Åh, bombebackeren, det kan være viktig. Ja, veldig uheldig. Det er armor igjen nå. Ok. KO punch. Det var... Ok, bra Eardles bait, skal vi se. Åh, det er bare sånn. Ok, det er tilbake til to stocks. Hva spiller du? Ja, venter på F-smashen der. Feil vei med F-tilt. De trodde kanskje rullet til litt mer skulle være litt lengre. Nå ser vi om 6 i advantage igjen. Hold et kjøpen. Hva vil han gå for? En F-tilt, men var ikke helt space, altså. For shield-grabben. F-smash, bra fair to show. Får ikke noe mer av han da, så... Skal vi se. Han bygger opp. Sakte, men sikkert prosentene. Ja, nå er det litt mer på ledge. Ok. Ja, ok. Bra trap-trekken.
Ja, og veldig fin, veldig fin. Men klarer ikke å finishe stokken da, dessverre. Og nå kommer akkurat det nå med teleporten før den Kyo-punchen landet. Det var veldig kult. Jeg liker mix-up med downer, men det fungerer ikke den gangen. Oi, oi, oi. Da to framer med en cheeky sidebag. Big skill. Nå en på ledge igjen, skal vi se. Åh nei, og blir reverse av en F-smash på nå. Primitiv F-smash, og blir F-smash seg selv. Ja. Nå ser jeg med det. En grab, og bra dekking av Raiders. Og det kill, og det en stock igjen. Game 3, last stock. All for F-smash. Ja, bra punish, og nå skal vi se, big conversion. Ja, fortsatt advantage. Og får han en air dodge ut, og hun var ikke klar for air dodge den veien. Så ut som han var klar for å dekke air dodge til den veien. Knockdown, F-smash. Og bra punish med F-tilten på F-smash. Og en counter der. Hun var akkurat ikke klar for det. Gir litt mye respekt på, vil ikke bli F-smashet igjen. Og ja, det forstår jeg jo. Bygger opp K-puncher. Og bra, bra, bra. Skal vi se. Ja, han har snart K-puncher. Så nå skal vi se, men litt mer offstage nå. Oh, fin høy recovery av 60. Nå er det skummelt her, vet du, 60. Ok, det er så skummelt. Dette er så skummelt. Åh, det er K-puncher på Nova Get Up, og det er GG's til 60 top. Åh, over 2-1. Det var close. Det var close. Bra match. Bro, dette er... Flashback. Ja. Smash 4 dagene. Åh, gode gamle.